De kommer ut på fronter, og som sagt, det blir tatt video av alle forelesningene, i hvert fall så langt det lar seg gjøre. Det kan hende at dersom vi skal ta igjen de datoene her, at vi ikke får et rom som har de mulighetene, men vi tenker ikke på det akkurat nå. Utgangspunktet i hvert fall er at alle timer skal tas opp på video. Så i dag blir det bare en kort introduksjon til det, litt av det kurset handler om, og litt beslutningsteori. Så ja, hva er en beslutning? Er noen som har... Det høres jo helt banalt ut når man stiller på den måten der. Er det noen som har noen forslag til hva en beslutning er? Så beslutningsteori da, som mye av det kurset her vil gå ut på, det er jo å identifisere verdier, usikkerhet og ja, alle andre relevante problemer for å få en optimal beslutning da. Og det kan jo være så mangt hva man skal, vi skal da se på en del eksempler i dag hvor banalt enkelt det kan gjøres og hvor komplisert det også kan være. Så det var en beslutning, og så har vi usikkerhet. Hva sier Wikipedia der? Det er så banalt. Det er en mangel på sikkerhet. Altså man har begrenset kunnskap og om et fremtidig ja, outcome da, eller utfall. Og selvfølgelig da flere mulige utfall. Om det da, ja, det kan jo være alt mulig rart det fra og et myntkast til ja, det kan være, vi skal se på noen litt mer komplekse situasjoner litt senere i dag. Så vi starter litt der det startet, det hele. Det startet med den personen her, Pascal, som var en fransk matematiker, oppfinner, filosof og litt diverse. Det var den tiden man kunne ha mer enn en spesialitet og fortsatt være meget god på alt det du drev på med. Han formaliserte det som ble den første formelle anvendelsen av beslutningsteori. Han hadde et problem, Pascal's wager, som som kan beskrives med den her beslutningsmatrisen da. Hans problem gikk ut på at eksisterer Gud, eksisterer ikke Gud. Og det her er ikke noe forkynningstime, det er ikke det altså. Det absolutt ikke. Men det er litt greit å se hvor det her ble formelt oppstå da. Og det han sa, at det er urasjonelt å ikke tro på Gud. Som han sier, tror du på Gud? Og Gud eksisterer, så blir du belønnet i himmelen, og ja, alt blir fantastisk. Eksisterer han ikke, kanskje du har kastet bort litt tid, kanskje du har kastet bort noen penger, men det er et begrenset tap da. Verre da hvis du ikke tror på Gud, og Gud eksisterer, da har du plutselig ikke et begrenset tap noe mer. Da blir det pine og smerte i evig tid. Mens dersom Gud eksisterer, så er Gud ikke eksisterer. Så ja, du har nå spart deg noen timer på søndagene, og du har bespart kollekta di og alt det der. Selvfølgelig, det her er jo en veldig enkel fremstilling, sånn sett, om du holder da bare tro på Gud, ikke sant? Og
det ikke hvordan man lever som faktisk betyr noe om hvor man ender opp. Som sagt, det ikke noe forkynningstime, det ikke det som meningen her, det kun se litt hvor det hele stammer fra. Og selvfølgelig sånn beslutningsmatrise som vi ser her, det var ikke det han satt opp, han bare satt opp selve problemet. Sånn beslutningsmatrise jo noe vi har kommet opp på senere, og ja, som greit å og måte å fremstille sånne valg på da. Så det viktigste i den her matrisen jo den her minus uendelig, altså et evig tap. Så lenge du har en mulighet for et evig tap, så vil jo det være irrasjonelt å gjøre et sånt valg. Selv om den muligheten veldig liten da. Så det kun det uendelige tapet her som faktisk sier noe om hva som vil være et rasjonelt valg. Så, dere som har, dersom man har bodd på Vestlandet eller i Molde da, i mer enn noen dager, så vet man vel at selv om det sol på morgenen, så vet jeg det gitt at det sol på ettermiddagen. Ting skifter fort fra fint vær til regn, terreng til sol. Og vi kan jo, ikke sant, selv om du står opp om morgenen og titter ut av vinduet, du ser at det er sol, nå er det ikke så mye sol å se for tida, men la oss si om våren og sommeren, så er det ikke gitt at når du skal hjem, enten fra jobb eller fra skole, at det fortsatt er sol. Så vi har, la oss si at vi har studert det her litt, og ført litt notater og hvordan det her utvikles. Og vi har antatt, eller basert på det vi har observert da, så har vi funnet ut at dersom det sol på morgenen, så det 80% sannsynlighet at det fortsatt sol på ettermiddagen når du skal hjem fra jobb eller skole. Mens det 20% for at det regn. Det veldig svart-hvitt her da, enten regn eller sol. Men det litt en litt forenkling av situasjonen. Det kan jo ha det regn og opphold, da er det jo litt enklere. Og vi har et beslutningsproblem. Det sol på morgenen, skal du ta med deg paraply når du drar ut. Det er igjen veldig banalt, veldig sånn, jeg tar ikke med meg paraply i hvert fall når det regner, når det er sol på morgenen, og det gjør ikke de fleste, men vi kan sette opp litt konsekvenser av de her to valgene. Vi har ta med paraply og ikke ta med paraply. Det de to mulighetene vi har. Er det noen som har noen forslag til konsekvenser hver av de her valgene medfører? Du tar med deg paraplyen. Det er fortsatt sol når du skal hjem. Kan det være noen konsekvenser av det? Ja, det er jo for eksempel du er noe herk da, ikke sant? Du må drasse med deg. Skrive det sånn enkelt. Med paraply. Er noen flere konsekvenser vi kan oppleve hvis vi tar med oss og det fortsatt er sol? Ja, absolutt. Det er fort gjort.
du glemmer av paraplyen. Og jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg klarer å komme på så veldig mange andre konsekvenser da. Hvis du tar den med og det fortsatt sol. Det verste som skjer vel at du glemmer den av plassen og ikke finner den igjen. Så har du tapt de 100 kronene den kanskje koster. Men jeg kommer ikke på noen andre konsekvenser for noen andre som kommer på noe mer. Det kan vel gå under det samme, tror du ikke det? Tap da, vi kan si at vi mister våre plen. Er det et evig tap hvis du aldri ser den parfyn igjen, eller? Hva du sa? Er det et evig tap hvis du aldri ser den parfyn igjen? Ja, jeg må jo si det. Ja. Enn hvis du tar den med og det regner, da blir du jo glad. Hva selvfølgelig, som du sier, det fortsatt noen som dersken det regner ut. Jeg tar den paraplyen, og så den bort likevel. Vi sier at det ikke du har den i veska eller sekken din, og så satser på at folk såpass ærlige at de ikke stjæler den der. Så jeg kommer ikke på noen konsekvenser, i hvert fall da. Kjekk da en paraply hvis det regner, ikke det? Nei, men da sier vi, det er det. Enn hvis du ikke tar den med da, og det er sol, når du skal hjem, da er du happy, ikke sant? Du slipper å drassen med deg til jobb, fra jobb. Du slipper å miste den, du slipper å, ja, av noen stjerne. Så det vil jo ikke være så farlig. Enn hvis det regner da. Selvfølgelig, du kunne ha med deg en allværsjakke eller noe sånt, men for enklighetens del så var det veldig fint vær, og du duppet bare en lett genser og for i vei. Så, ja, nei, du kan jo enten så, du blir jo bløt selvfølgelig. Vanskelig å sette noe pris på det, men det er jo ikke særlig trivelig. Kanskje du blir tvunget til, du skal egentlig gå hjem, men du blir tvunget til å ta bussen, for eksempel. Det er også fint vær at du satt igjen bilen hjem og gikk. Så du må ta bussen hjem i stedet. Det koster vel, jeg vet ikke, det er 32 kroner, ikke det? Så, ja, bløt. Buss. Det er også ting som kan bli ødelagt av regnet. Kan være så uheldig at telefonen blir for fuktskada. Ikke særlig sannsynlig, men det kan jo skje. Det kan jo sikkert skje selv med en paraply, men da har det jo litt bedre beskyttelse, vil jeg tro. Så, igjen, det er ikke, selv om det er et veldig banalt problem, da, det er jo ikke nødvendigvis så enkelt å si hva konsekvensene av dine valg blir. Og det er jo det som vi skal se litt i det kurset her da, i alle fall til å begynne med. Når vi, ja, det blir den første halvdelen av kurset, så blir det en del av den typen her, og ja, litt, gå litt mer håndfast og litt mer, ikke bare ramst opp sånn som vi har gjort her. Men i alle fall da, når man har samlet inn det her, så kan man jo kanskje begynne å, når man har observert og har ført logg da, hver dag, det er sol på morgenen, om det er regn når du skal hjem, eller om det er sol, da kan du begynne å vurdere om du skal begynne å ha med deg paraply da. Er det verdt det? Er det verdt å være og drass med den der? Er det verdt å kanskje miste den, og bli frastjert den? Eller er det greiest å bare ikke ta med, og så får du eventuelt hoppe av bussen eller bli bløt da når du skal hjem. Så dere som har studert økonomi vet jo litt sånn hvordan man
behandler litt usikkerhet I sånn tradisjonell økonomisk teori. Hva det man ofte ser på da? Noen som har noen forslag? Ja, ofte så ser man jo på nytte, ikke sant? Forventet nytte. Maksimer forventet nytte basert på ja, på usikkerhet og valg da. Det blir vel litt, litt beslutningstrær og den type ting. Men I alle fall, maksimere forventet nytte. Og det jo veldig greit, ikke sant? Det veldig, veldig håndfast. Hva skal du? Du har en nyttefunksjon, og du har sannsynligheter for forskjellige utfall. Og da har man jo et tall. Hva skal man velge? Jo, det som gir mest nytte. Men igjen, så det her jo veldig greit så lenge du vet hva nytten faktisk og hva sannsynligheten for de forskjellige utfallene Det jo ikke alltid like greit å vite hva slags nyttefunksjon har hver en av dere. Vet dere det? Det er ikke nødvendigvis så enkelt å vite. Nytte jo ja, litt sånn abstrakt begrep egentlig, og nyttefunksjonen den greit til sitt bruk, men den har jo sine klare begrensninger. Vi skal se også litt på nytteteori I kurset her, ikke så veldig mye, bare bitte litt. Så yes. Det noen som har bestemt seg om de skal ha med seg paraply eller ikke når det sol ut? Nei, det er ikke så enkelt. Men I alle fall, det litt sånn vi kan se på det. Men som sagt, det her et veldig banalt eksempel og som egentlig ikke har noen alvorlige konsekvenser vil jeg si så noen flere eksempel her jo enkelt sannsynlighetsteori, du skal kaste en terning hva utkommet ja, hva viser den du ønsker å kjøpe et hus Da sannsynligheten at det blir et boligkrakk. Det jo også en beslutning under usikkerhet. Hva sannsynligheten for at det blir fred i Ukraina da, i nærmeste fremtid, sier det. Igjen, nå ikke beslutningen opp til deg, men det jo fortsatt en beslutning som må tas her, og det blir jo Det en beslutning under usikkerhet. Så som vi ser, det økende kompleksitet på de problemene her, vil jeg si. Og, ja, vi kan bare gå tilbake her kjapt igjen. Vi ser den første jo helt deterministisk. Har vi en terning som har lik sannsynlighet på alle sider, så vet vi hva sannsynligheten for de forskjellige utfallene og vi vet mulige utfall. Det blir jo mye verre når man går til nummer to her. Og der kan jo, selvfølgelig, du kan jo sette noen penger på hva denne terningen blir, om det det som konsekvenser av et valg, da, men for det huset her så kan det jo få alvorlige konsekvenser dersom du uheldig da at boligmarkedet kollapser og plutselig huset ditt verdt en brøkdel av det det var. Du har et kjempedigert lån som ikke får noe mer sikring og du må betale en kjempehøy rente da. Så igjen, og enda mer komplekst I den siste her. Der det
du må begynne å ta inn selvfølgelig den nummer to også har med beslutninger til mennesker å gjøre, som ikke nødvendigvis er så enkel å modellere eller å si noe om. Mennesker har jo mål, de har tro og ideer som de ønsker å gjennomføre, og så kan man spørre seg om de også har fri vilje da. Og selvfølgelig med en gang du tenker om fri vilje, så er det blir ikke helt trivielt. Dersom alle mennesker har helt fri vilje, absolutt, de er ingen som har noe innvirkning på hva de velger. Kun du bestemmer og gjør valg ut av dine egne motiv. Kan vi da si noe om, kan vi da modellere beslutninger da? Eller skal vi bare gå igjen? Det vil jo, samtlige her vil sikkert si at de har fri vilje, ikke sant? Jeg vil si at det er fri vilje. Men det er jo ikke, så kan man begynne å si hva det faktisk er. Så, som sagt, det blir mer og mer komplekst, eller det blir ekstra komplekst når vi snakker om beslutninger til mennesker. Og fri vilje er da det som gjør det ekstra ille, for å si det sånn. Men igjen, ja, vi kan ta det her. Hvilke av de her tre problemene vi så på er forbundet med fri vilje blant folk? Det vil jo være de to siste, ikke sant? Med kjøp av hus og eventuelt kollaps i boligmarkedet. Eller det siste da, der det var fred i Donbass i Ukraina. Så da. Men selv om sånn som man ofte definerer fri vilje, at det er kun du som har innflytelse over dine egne valg, og du gjør det kun basert på dine egne motiv, ikke noe, det er ingen som kan styre hva du velger, så er det en del generaliseringer vi kan gjøre om mennesker og hvordan de handler. Så et eksempel da. En ny butikk åpner i Molde, og i den forbindelse så deler de ut gavekort på 500 kroner til de 25 første kundene. De kundene da, som kommer, åpninga på en tirsdag klokka 6:30 på morgenen, handler de ut fra fri vilje. Sånn, i teorien så gjør de ikke det. De hadde jo aldri vært der hvis det var kun de som gjorde beslutninger og ikke var basert på det den her butikken har satt opp. Men selvfølgelig, de som kommer da og står i kø, stille seg opp klokka 6:30 på morgenen for å få en av de her gavekortene, de vil jo føle at de har handlet under fri vilje. De vil jo, selvfølgelig, de har jo valgt, påstår de da, på kun basert på egne meninger og stille seg i den køa for å få det her gavekortet. Så til slutt i dag blir det bare en time, så det er greit. Vi kan godt fylle den siste med et eller annet, men i utgangspunktet så bare en time i dag. Så
verden deterministisk? Altså, det vanligste definisjonen da på en deterministisk verden er jo at alt kan jeg kan si forutses da basert på det som har vært. Og den vanligste typen da som man ser er sånn kausal deterministisk verden, der så lenge du har kunnskap om fysiske lover og posisjon og hastighet til hver enkelt partikkel, så kan du si hva som skjer i fremtiden. Selvfølgelig, det er jo ikke helt trivielt å vite. Og selvfølgelig, det er umulig å innhente all nødvendig informasjon til å forutse litt kompliserte fenomen da. Så et enkelt eksempel: dersom vi visste alt mulig om hvordan jeg gjør sånn nå, kraft og vinkel og alt sånn, det ville vært noenlunde greit å forutse om du fikk, hvilken side vi fikk på den mynten. Selvfølgelig, jeg kan jo gjøre sånn her. Vil du ikke si at det var tilfeldig? Det vil du ikke det. Og det er jo nesten det samme når jeg gjør sånn nå. Så er det tilfeldig. Selvfølgelig, det blir mye mer komplekst med en gang du begynner å legge på litt kraft og den type ting, og litt speeden og alt sånn. Men selvfølgelig, har du gode nok måleinstrument, så kan du jo si hva utfallet blir med ganske stor sikkerhet. Så, og igjen, det her er jo et veldig enkelt eksempel. Når man begynner å se på litt mer kompliserte system og fenomen, så blir det jo veldig mye mer komplisert, og du kan jo rett og slett ikke hente inn informasjon, all informasjon som du trenger. Så da, ja, det var det siste, men vi kan jo si litt mer. Så da er det jo veldig vanskelig å si at vi lever i en deterministisk verden når du faktisk ikke kan beskrive det deterministisk. Og det vil jo fortsatt være mulighet å beskrive det på en annen måte da. Så det ble veldig sånn filosofisk rundt hele temaet i dag. Så jeg tror den filosofibiten, den er vel mer eller mindre kun i dag, og kanskje litt på fredag, men hvis det ble litt mye filosofi i dag, så blir ikke det fremover, altså det skal jeg love dere. Det er ikke et filosofikurs, det er økonomi, så det, og bedriftsøkonomi spesielt, så det, men det er greit å få et litt perspektiv rundt det hele da, rundt beslutninger og usikkerhet og sånn. Og siden det er faktisk økonomi vi driver på med, så må vi jo kjenne hvordan et menneske faktisk tar beslutninger her, og at det ikke er helt trivielt å modellere det. Yes, nei, men da tror jeg vi sier takk for i dag, og så ses vi på fredag. Da blir det to fulle timer, og da blir det litt mindre filosofi.